Det vi vet er at det er meldt om en brann på Vennesla tunet. Sykehuset er satt i høyeste beredskap. Foreløpig har vi fått inn 9 pasienter. Og sykehuset er i Kartlo, tar imot flere pasienter, og vi har også opprettet kontakt med andre sykehus hvis det skulle være behov for føringer. Hva er skadeomfanget på de som er tatt inn da? Det vet vi veldig lite om foreløpig. Noen som er omkommet? Det vet jeg ikke. Hva slags skader er det snakk om her inne? Skadeomfanget er ennå uavklart. Men er det røykskader, eller hva? Det vet jeg ikke.